vet at det eneste som kan hjelpe de videre, det er å få et svar på hva som skjedde. Uløste saker som jeg har vært involvert i, de bærer jeg med meg, og de gjør noe med en når en jobber med dem. Man møter de pårørende, man ser hvilke smerter, og man vet at det eneste som kan hjelpe de videre, det er å få et svar på hva som skjedde.